Det er fredag, og hva skjer da? Jo, det er en ny nattest i Mesternes Mester, og denne gangen så er det Nadia Kamitskaya Andersen og Ida Njåtun som møtes til en nervepirrende duell. Nattesten med Nadia var interessant. Det ble en skikkelig kul nattest, synes jeg. Da Nadia tok den første stolpen, så begynte hun å le. Og så når jeg sto der med røret, så bare... Og jeg klarte jo ikke å le. Og det var bare, liksom, det var bare så ekstremt upassende. Men veldig, veldig gøy. Og så kom hun bort til meg etterpå bare sånn... Du, sorry. Det var ikke meningen. Hvordan blir det å skulle reise fra den gjengen her, da? Det blir veldig trist. Det gjør det. Det ble en fin avslutning, selv om jeg selvfølgelig skulle helst vært med videre.